Velkommen. Vi skal nå finne den antideriverte av et uttrykk ved hjelp av teknikken vi har sett på for variabelskifte. Uttrykket vi skal se på, det er litt komplisert. Det er en brøk hvor vi har 3x pluss 6 i teller. Og i nevner så har vi kvadratrota av x i annen pluss 4x pluss 5. Og dette da skal integreres med hensyn på x. Og her er det ikke helt opplagt hva som vi skal se etter her sånn, men ofte så kan det være en god teknikk å se på en kjerne et eller annet sted, og da ser vi at inni rottegnet så har vi en kjerne, så vi prøver oss fram her. Vi kaller den for U. Vi setter U lik x i annen pluss 4x pluss 5. Og så deriverer vi den, og da har vi jo tidligere skrevet U-derivert, men vi så jo at det er det samme som du dx, da skriver jeg det på den måten, for da gjør det litt enklere med variabelskifte. Og her har vi jo bare potenser, så deriverer vi den her, så får vi 2x pluss 4. Og her ser vi jo at vi har et uttrykk på formen ax pluss b i teller. Vi har et uttrykk på formen ax pluss b her sånn. Og de er også proporsjonale. For vi ser 2 er jo da 2 tredjedeler av 3, og 4 er 2 tredjedeler av 6. Så hvis vi er litt kloke her nå, så kan vi faktisk sette en faktor på utsiden av telleren. Og da setter vi 3 halve. Det er ikke alltid så lett å se dette her, men hvis vi setter 3 halve på utsida, som en felles faktor, så ser vi at da kan vi ha 2x pluss 6, pluss 4 inni den parentesen. For hvis vi ganger da det med 3 halve, så ender vi opp med 3x pluss 6. Og da har vi også, ja, jeg skriver opp en gang til her, x i annen pluss 4x pluss 5 har vi da. Deriveres, integreres med hensyn på x. Og så kommer da måten vi begynner å nøste opp det her på, fordi nå kan vi gjenkjenne det som står inni parentesen her, det gjenkjenner vi som uderivert. Og det, den kjernen her, den gjenkjenner vi som u. Og da er vi på god vei til å bruke teknikken med variabelskifte. 3 halve, det er en konstant, så den setter jeg på utsiden hele integrasjonstegnet. Det har vi lov til. Og så tar vi integraltegnet, og så setter vi opp uderivert, og det, da skriver jeg egentlig bare du dx her sånn, for det er jo greit det, for det er du dx, det er lik 2x pluss 4. Så skal vi dele det på kvadratroten av u dx. Og det vi nå kan gjøre, det er å forkorte dx mot dx. Ikke la det skremme at dx står i nevneren på et uttrykk som står i telleren. Den her kunne vi godt satt på utsiden, og da ville det vært lettere å si at vi kunne forkorte dx mot dx, men det kan man altså gjøre. Og hvis vi da regnskriver litt, så sitter vi nå igjen med 3 halve integrale av 1 delt på roten av u, det u. Og dette er et uttrykk som lar seg integrere ganske greit
Fordi hvis vi skriver om kvadratrottegnet litt, så kan vi skrive det som u opphøyd i en halv. Det u. Det blir mange ledd her, men det er greit å ta med ett skritt i gangen. Og det her kan jo igjen skrives om til, ved å bruke en potensregel, u opphøyd i minus en halv, du. Og dette kan vi integrere. 3 halve bare har vi på utsiden her. Fordi da bruker vi den regelen vi kan for å finne den antideriverte av en potens. Da får vi da 1 delt på minus en halv pluss 1. Det skal da ganges med u opphøyd i minus en halv pluss 1 pluss integrasjonskonstanten. Slik. Og vi fortsetter på neste linje. Vi har da 3 halve. Og så kan vi bare rydde litt opp her. 1 delt på minus en halv pluss 1, da får vi, altså i nevneren her, så får vi da pluss en halv, og 1 over en halv, det er 2. Og så skal det ganges med u opphøyd i minus en halv pluss 1, det er jo u opphøyd i en halv, pluss integrasjonskonstanten, og da ser vi det nøster seg opp ganske fint her. Da kan vi jo gange inn denne faktoren på utsiden her, og da får vi 3 halve ganget med 2, det er da 3, og u opphøyd i en halv, det betyr jo da at dette er kvadratrot av u, og så setter vi inn for u, som var x i annen pluss 4x pluss 5. Da har vi bare substituert inn tilbake da, det vi døpte om til u. Og så har vi da en konstanten ganget med 3 halve, men det er jo fortsatt en konstant, en integrasjonskonstant. Og her har vi da sluttsvaret. Vi har funnet den antideriverte ved å bruke teknikken med variabelskifte. Og jeg anbefaler at dere gjør noen av disse oppgavene her. Utfordringen her er å gjenkjenne da, oppgaven slik at man vet hvilken regel man skal bruke. Og her så vi jo at uderivert var jo litt bortgjemt, at vi måtte faktisk trekke ut en faktor 3 halve for å finne en uderivert ut fra den deriverte av kjernen. Så litt vanskelig oppgave, men som sagt, øvelse gjør mester.